Hei, jeg heter Maren Hersleth-Holsen, og jeg ordførerkandidat for Venstre. Venstre det sosialliberale partiet i Eidsberg. Det vil si at vi opptatt av å se enkeltmennesket og hva slags behov enkeltindividene har, samtidig som at vi mener at vi må legge til rette for mer til de som trenger det mest. De svakeste i samfunnet vårt. Vi har fire hovedprioriteringer for den neste perioden. Det barn, det skole, det klima og det stedsutvikling. I forhold til barn så ønsker vi å prioritere satsning på fattige barn, de i Eidsberg som vokser opp med litt mindre ressurser enn gjennomsnittet. De trenger hjelp, og vi ønsker å sette i gang tiltak for det. Så ønsker vi å se på barnehagene. Vi mener at det har vært det som har blitt gjort på finansieringsordning for private barnehager, det har vært veldig uheldig, og vi er nødt til å stimulere til at private barnehager blir reelt sett likestilt med de offentlige barnehagene. Så på skole. Vi ønsker å prioritere skole, og når det gjelder hvilke ressurser man skal bruke på skole, så vil vi prioritere læreren. Det viktig å satse på at læreren får den kompetansen han fortjener, og det det man husker når man blir større, hvor de flinke lærerne. Så satsning på læreren viktig. Klima og miljø viktig for Venstre. Det masse vi kan gjøre i kommunen i forhold til å få ned klimautslippene i Eidsberg. Så der det mye kommunen kan gjøre, spesielt i forhold til sin egen drift, med forhold til bygningene og i forhold til transport og bilbruk internt i kommunen. Det siste temaet stedsutvikling. Da mener vi både utvikling av grendene våre og Mysen sentrum. Grendene våre har vi satset veldig mye på i den perioden som har vært, og vi ønsker å se på nye fleksible måter å få til spredt bosetting på, som ikke går ut over jordvern og de viktige hensynene der, men at det skal være lettere å få et sted å bo i grendene, sånn at vi også får opprettholdt barneskolen for eksempel. Og så Mysen sentrum. Vi må prioritere Mysen sentrum og stimulere næringslivet til å satse i sentrum. Sånn at Mysen blir et attraktivt sted og en attraktiv by å bo i, og ikke minst besøke. Så hvis du opptatt av de tingene her, så stem Venstre. Venstre et sentrumsparti, det vil si at vi på den ene siden har en veldig god offensiv næringspolitikk, på den andre siden så vi opptatt av miljø. Det ingen andre partier som kombinerer de to tingene, så hvis du opptatt av det, så stem Venstre.